elv utenfor huset som truer huset mitt, fordi at jeg allerede fått vann i kjelleren litt. Jeg vil ikke ha mer. Så da har jeg laget en liten konstruksjon som gjør at vannet forsvinner bort fra huset mitt. Jeg vil ikke ha vann i huset. Nå får jeg prøve å begrense skadene. At det bare renner på nedsiden av huset i stedet for. Det må jo funke. Skulle jeg tro. Satse på det. Det ser ut som man tar mesteparten i hvert fall. Klart ikke å få alt på her. Men jeg skal håpe. Mye i hvert fall.